første ser vi. Fortsetter å spille bra. Så er jo kanskje stoppet problemet til Arsenal mindre enn mange trodde. Kolo Touré har jo vikarier, eller spilt, får vi heller si, til toppkarakter tidligere i sesongen. Fint igjen av Pires, stopper den. Thierry Henry kommer mot Wigert. Slår en tidlig mot Kanu. Pires!